Julebonansen, den innledes med en gulljackpot på Bjerke Trabane. 7 løp i V75-en som vanlig, og vi skal ta en titt på det hele. Jeg har med Vemund Madsen, Rolfsum og Anders Mikkelborg. Vi kan begynne opp med en gigafavoritt i begynnelsen, Anders, som heter Helmin Scott. Ja, heter Helmin Scott er god. Står ikke nok på veldig høy prosentsats akkurat nå, men jeg synes han vant lett sist. Nå var det ikke alt for langt foran nummer 4 Sjufax. Da var Sjufax avfølt og bra i det løpet, var god på Momarken gangen etterpå, men normalt en veldig god og solid favoritt. Smedsrugenist er kapabel, men virker litt formløs og uvillig for tiden. En annen Maserati har gått fint for Anders Lundsrud Volden og tok en sterk seier sist. Ja, jeg må vel bare ta kopi på det. Anders sier at det er en god storfavoritt. 4-9, helt klart de første bak der. Jeg tror det kan bli tøft for Anna Maserati å holde unna fra strek. Ikke sånn spesielt rask fra start heller, så de 20 meterne utnytter hun seg nok ikke sånn kjempegodt da. Men 4-8-9, da kommer man jo veldig langt, men jeg skjønner de som står alene på 8 Helmin Scott. En engelsk mil, 1609 meter, det er forutsetningene i V75. To varmblodshesten er ute her, og favoritten heter YOLO. Vemmen. Ja, det synes jeg er helt riktig. Han har utviklet seg bra på høsten og vinteren. Han var rett og slett ganske svak de første gangene for Frode Amre, for da tok han ikke noe særlig i løpet, men han har kommet seg enormt og er rett og slett veldig god om dagen. Han må nok fort gjøre jobben her utvendig for eventuelt nummer 3, Veike Vikke, som kan være T-testen. Så får vi se om han står for det på en sprintdistanse. Det er helt klart mulig at han gjør. Han ble slått av nummer 2, Custom Charlie AF, litt lenger opp i raden, så det skiller jo ikke så mye på disse hestene. 8 Carmel Volo har vel den som har kapasiteten i løpet sammen med 6 Jovlo, men hun var rett og slett svak forrige lørdag, så hun må være betydelig bedre enn det fra et dårlig startspor. Ja, Carmel Volo var svak, men har fått det løpet i kroppen, og det hadde gått litt lenge kanskje mellom løpene sist, og hun var rett og slett tam. Burde vært langt fremme med tanke på hvor fint løp hun fikk underveis. Så 6 YOLO, en riktig favoritt, og det er vel ikke alt for mange som kan vinne V75-2. Kun 3 år gamle hester er på plass i V75. 3, hva sier du om løpet vi har i vente her, Anders? Det blir først og fremst veldig spennende med nummer 6 Barolo. Jeg forventer at den hesten er godt forberedt, og at den har en stor sjanse på direkte. Den verste imot er 8 Mona Lisa BR, som sleit litt både i varming og i løpet sist. Galopperte dobbelt gangen før med kapabel og fin mer, men som sagt, det er mulig at 6 Barolo rett og slett bare vinner på direkten. Ja, det er stor sannsynlighet for det. Det er jo en lillebror til bønnen i dette her, som har vært rett og slett kanongå hos Frode Amre. Så får vi se om Barolo tar samme veien som det bønnen gjorde. Jeg har skjønt at de har veldig god tro på Barolo første gang ut. Kapasitetsmessig så er det helt klart på en måte Mona Lisa Beer som er nærmest, men jeg har ikke likt aksjonen på hun de siste par gangene. Så hvis hun ser litt bedre ut aksjonsmessig, så kan helt klart hun sikkert være med å utfordre. Men jeg tror vi får en ganske riktig og klar favoritt i nummer 6, Barolo. I V75-4 så er det kalvblodshester som skal ut over 2 distanser. Hva sier du om det løpet her? Ja, dette er kanskje et av de mer åpne løpene i V75, men det er et par morsomme og fine hester på plass som kommer til å bli bra utover. Et par treåringer som blir mest spilt i nummer 9, Låne Goliath, som er bra. Startet karrieren veldig fint. Synes han var god når han vant tredje sist på Færjestad. Kanskje ikke samme trykk inn sist bak i køen på Bjerke, Låne Goliath. 8 Kalani synes jeg har gjort fine løp hele året. Hun har jo prøvd å henge på så godt av gangen da, i denne fantastiske treårsårgangen blant hoppene, og fikk en fortjent seier sist. Så 9-8 i topp, det synes jeg faktisk er helt riktig. Hvis man skal jakte på dypet, så går det an å ta med nummer 3 Slottånda. Hun er veldig rask og har vist faktisk bra form nå med det ene løpet i kroppen, for hun galopperte der og kom veldig fint tilbake. Ja, det er vel mange som har nevnt her. Nummer 9 Låne Goliath fikk jo alltid trynet hele veien sist, og synes jeg han gjorde et OK-løp. Møter vi kanskje litt tøffere hester i dette løpet her. 8 Carlani var god sist, kjempet mot Odd og Tene der. Synes du Vidarsson Vea, nummer 7, var positiv sist. Den hadde litt krefter igjen til slutt og har egentlig et veldig fint løp. I den femte avdelingen så er det en stor favoritt i nummer 9, Take My Name, men Frode Hamre uttaler at nå skal vi gå bakfra, og det er ingen fordel for den. Nei, og så er den jo ikke noe bedre enn de hestene han møter her da. Det var ikke noe bedre enn Odd Viking når de gikk i lunsjen. Det var den 20. november, og så tappte den jo regelrett for Mr. Samara, et løp her som er øverste raden på til Mr. Samara, så han er ikke noe bedre enn hverken 3 eller 6. Julissi Ber er vel den som kan vinne et slik løp. Hun stod jo på fin sist som toer bak Envoy, og akkurat nå så er nummer 9 Take My Name alt for stor favoritt.
Ja, det er jeg helt enig. Nummer 9 Take Man 1 som sliter på svingene betydelig der, og Frode Hammer måtte stø hesten voldsomt rundt svingen på Jarlsberg. Nestis holdt på å ryke da mot What a Friend kontra ut den oppløpet, så jeg mener at det må klaffe for nummer 9 Take Man 1 for at han skal kunne vinne løpet. 3 Odd Viking, det må bli min favoritt i løpet. Utrolig uheldig den hesten de siste gangene faktisk. Ble diska fra seieren sist på Bjerke, og så har den sittet bom fast før det, og så avsluttet han enormt bak Take Man 1 tredje sist, så det blir min klare favoritt i løpet på sporene. Tror du at nummer 2 Arding kan holde unna for de andre som jakter bakfra i V75-6? Det er i hvert fall et fint arsenal av hester som går med bak der. Veldig morsomt grunnlagsløp, rett og slett, fordi gode hester på 20-meteren, og så er det Arding da, som får disse 20-meterne med forsprang. Pronto blir snøy veldig raskt, men han ønsker seg jo ryggen på Arding. Arding som stod likt med Gyldenjoker nest sist på Biri og utfordret han en periode da, så blir det spennende å se om han klarer å holde unna denne gangen. Gyldenjoker fått utrolig mye penger på seg gjennom sesongen, men han utvikler seg jo bra og vant veldig lett finalen sist av Tyrefaksen. Han er lynrask, vært ut mot kanskje enda litt tøffere hester enn dette her de siste gangene på sprint. Og så mener jeg at 11 Tordenskjold burde være en av de mest betrodde hestene i feltet. Han har gått voldsomt etter et par galopper på slutten, så det er nesten i nærheten at han burde vært favoritt. Men det er jo vanskelig da med bakspor på tillegg, men han er nok 20 meter bedre enn Arding. Ja, det visste han å løpe sist da. Det galopperte jo grovt når han galopperte på første langsida på vei og prøve å kjøre seg til, men dessverre så ble det galt for Torden, som gikk et kjempeløp etterpå og hentet masse på Arding, så den er ikke den beste hesten i feltet, men det skal bli veldig spennende å se Gyldenjoker i dette løpet her. Han har fått på seg masse penger, han har jo 216 000 bare i raden, så det begynner å bli tøffere etter hvert for Gyldenjoker, men han har vært suveren, vært knakende god. To Arding, 4 Tyrefaksen i en voldsom form for Tyrefaksen, sparer speeden, så blir den jo skummel til slutt. Så jeg tror på hestene 2-4 6 og 11, jeg tror faktisk det står det. Kunne V75-finalen igjen da, Hamre mot Malmin. Det har ofte vært en duell vi har sett mange ganger tidligere. Blir det slik her i finalen nå? Det kan det jo bli. High Performance, sjansløs mot Røftal sist de møttes. Så nå har Røftal kommet seg inn i et spor. Han kan muligens kjøre seg til tet, og gjør han det så tror jeg den har en meget god mulighet, selv om High Performance gjorde et kjempeløp mot en veldig opplagt Saire Heldia sist. Det var kanskje det beste løpet High Performance har gjort, så selv om han tappte for Røftal sist, så er det ikke sjansløst. Røftal har ikke tapt denne sesongen. En hest som jeg synes gikk egentlig ganske positiv sist på Forest. Det var nummer 5 Max Eagle Lefte. Den hadde veldig langt frem, men hentet faktisk ganske mange lengder den siste halve runden på Prinsess Olivia og Lexus Bear, så det kan kanskje være en hest fra dypet. Det er et fint løp som avslutter. Absolutt Røftal blir min favoritt, med tanke på at han stod på innsiden av High Performance. Lekte jo med den når de møttes på Bjerke. Nå har det vært lang pause på Røftal for å se om han er like god som han var før denne pausen. Nummer 11 Spicy Pepper er et treårshopp jeg liker utrolig godt. Fått lite penger på seg, under 100 000. Det er ufortjent, for hun har jo rett og slett vist seg som en av de beste i årgangen. Vant lett sist på Biri, enklere omgivelser, men jeg er spent på hun hvis det blir tempo på løpet. Og så har jeg et par sånne dype drag i 1 og 3 som kan komme fra perfekte spor hvis det blir tempo på det, og det klaffer med posisjonene. Julebonansen, den drar altså i gang denne lørdagen. Bjerke er det som innleder det hele. Vi gleder oss til både jul og julebonansen og spennende løp fra Bjerke Travbane. Vi ses på kanalen fra klokken 14.00 med alt oppsnakk opp mot V75-runden. Vi ses da.